Neste innleder, det Tore Furuvik. Han professor og direktør for Bjerknessenteret for klimaforskning. Og ikke bare Bjerknessenteret Norges største naturvitenskapelige klimasenter, det også Nordens største. Så her det den beste kompetansen Norden har å by på. Og det Tore Furuvik skal snakke om, det hvordan påvirker klimaendringene jordens evne til å produsere mat. Vær så god, Tore. Ja, takk skal du ha. Og lyden på, forstår jeg. Ja, takk for invitasjonen til Klimastiftelsen. Så jeg skal si litt om klimaendringene og hvordan klimaendringene vil påvirke matproduksjonen globalt. Og veldig mye av det jeg skal prate om, det kan dere også lese om i den rapporten om matsystemet under press. Det intervjuet med Dave Battisti ved University of Washington. Og jeg skal snakke om temperatur, som antagelig den viktigste faktoren for den globale matproduksjonen. Jeg skal snakke om nedbørsendringer og mangel på nedbør, hvordan det påvirker matsituasjonen. Og så er det også andre ting som påvirker matproduksjonen, som skadedyr, som sykdommer, som jeg ikke skal prate om. Men det er også et stort forskningsfelt, hvordan for eksempel migrasjon eller forflytning av skadedyr påvirker produksjonen. Og hvis man ser på globalt, så er det enorme mengder mat som blir produsert, enorme mengder med korn. De tre viktigste mais, og mais indikert med rødt her. Så de landene som er veldig røde, de har en veldig stor overvekt av maisproduksjon. Og så er det hvete, som er vist med grønt, så veldig store deler av Eurasia, Australia, hovedsakelig hveteproduksjon, eller der er det hvete som er hovedkornsorten. Og så er det ris, som er den tredje virkelig store matressursen vår. Og det er, som dere vet, veldig mye Asia, Sentralasia, eller Sør-Asia. Og mengdene store, altså mais, 820 millioner tonn årlig. En stor del av det går til biofuel og til dyrefôr. Så hvis man ser på det som menneskene eter, så er det veldig mye, så er det hovedsakelig, eller det mest hvete og ris, som er den direkte matkonsumet vårt. Og så er det sånn, og det er selvsagt naturens utvikling, det at alle disse kornsortene, de har et optimalt temperaturområde. Altså et temperaturområde der veksten er størst. Og det som er vist her, det mais og ris. Øverst er vist en indeks for størrelsen på bladet, eller størrelsen på aksen, og nederst er den totale biomasse, eller hva skal jeg si, totale mengden som blir produsert. Og dere ser det en topp, og den toppen ligger rundt 30 grader både for mais og for ris. Den er litt høyere for ris enn for mais. Men det dere også ser er at hvis temperaturen blir høyere, så ser dere at produksjonen den avtar raskt. Så det er nok så følsomt område der hvis temperaturen blir høyere, så synker vekstraten veldig hurtig. Og det en sånn temperaturavhengighet som bevirker som det er veldig vanskelig å komme vekk ifra. Det er gjort en masse forsøk på å prøve å optimalisere produksjonen ut fra temperatur, men det er veldig vanskelig å gjøre noe med det her. For det er en evolusjon som har gått over mange, mange tusen år. Og så har vi fått en del varselskudd eller skremmeskudd for klima, bare for å vise hvordan ekstrem klima påvirker matproduksjonen. Jeg skal vise veldig raskt tre eksempel. Det første fra Europa i 2003, da hadde vi en veldig unormalt varm sommer i Sør- eller Sentraleuropa. Og det har vært veldig mye fokus på menneskelige lidelser. Omtrent 70 000 flere mennesker døde den sommeren i Europa enn det som er normalt, på grunn av hete. Men det som vi nå også ser er at det var en veldig stor negativ effekt på matproduksjonen. Cirka 30% reduksjon i mais i Italia, cirka 30% reduksjon i mais og i 20% i hvete i Frankrike. Altså en veldig stor negativ effekt på matproduksjonen det året. Tilsvarende i 2010 i vestlige deler av Russland i Ukraina, en tilsvarende varmepisode, 25% reduksjon i avlingene.
Og bare kostnadene som er beregnet her, utifra den reduksjonen i avlingen på 15 milliarder amerikanske dollar. Så veldig kostnadskrevende, veldig stor negativ effekt på matproduksjonen. Og siste eksempel i USA i 2010, det var en kombinasjon av, det startet ut som en veldig sånn varme bølge, men det førte til en veldig tørke ute ved sommeren. Og igjen, en veldig, veldig negativ effekt på matvareproduksjonen i USA det året. Og det som vi også ser er at selv om det har negativ effekt i ett område, så påvirker det matvarene globalt. For det påvirker matvareprisene, det påvirker import og eksport, og det er veldig ofte de fattige som får lide. Det er gjort en del studie av hvordan klimaendringene, og da snakker vi ikke om disse ekstreme hendelsene, men hvordan den gjennomsnittlige endringen i klima påvirker matvareproduksjonen. Og et studie som har veldig mye sitert av Dave Lobel i, han er på Stanford Universitetet, og der de har sett på ulike kornsorter, ulike regioner. Og det som er vist her skal jeg bare forklare veldig fort, for eksempel Kina, en har sett på hvordan klimaendringene fra 1980 og frem til 2008, hvordan det påvirker matvareproduksjonen i Kina, øverst der. Og rød viser effekten av temperatur, og den blå prikken effekten av nedbørsendringer. Og dere ser det aller meste er temperaturstyrt, så langt. Og det aller meste er på den venstre delen av aksen her, altså det negativ konsekvens av klimaendringer. Så det er, her har de forsøkt altså å isolere effekten av klima på matvareproduksjon. Så det er mais, tilsvarende for hvete. Her har det vært en veldig stor negativ effekt i Sør-Amerika, men også i, jeg beklager, det var hvete. Veldig stor negativ effekt i Russland, og dette var frem til 2008, så dette var før denne katastrofesommeren i 2010. Men igjen, negativ effekt overalt, og det som en så for mais er at reduksjonen i mais er omtrent like stor som hele den samlede maisproduksjonen i Meksiko. Reduksjonen i hvete globalt er omtrent like stor som hele hveteproduksjonen i Frankrike. Så selv om prosentene er relativt små, så er det en veldig stor negativ effekt av klimaet så langt. Og vi har jo bare sett starten. Og den figuren her kan dere finne i siste rapport fra FNs klimapanel, og igjen oppsummere ulike kornsorter i ulike regioner. Og største negative effektene så langt er ikke i tropene, men det er i de tempererte strøkene, altså i for eksempel Frankrike, Kina. Og så er det klimaendringene. Og hvordan blir det med matproduksjon i et varmere klima? Det vi ser frem til i dag er at vi har hatt ca. 1 grads oppvarming. Det er den svarte kurven her. Og hvordan klimaet vil utvikle seg ute ved dette århundret, det vet vi ikke. Det vi vet er at hvis vi skulle klare Paris-målene og oppfølgingen av Paris-målene, altså stadig større utslippskutt, så klarer vi kanskje å holde oss under 2 grader. Fortsetter vi mer eller mindre som i dag, det såkalte business as usual, så ender vi opp på 5 graders oppvarming. Og mest sannsynlig så havner vi en eller annen plass mellom 2 grader og 5 grader, kanskje 3 grader. En eller annen plass oppi her. Og så kan jeg også finne i FNs klimarapport veldig gode figurer for hvordan temperaturen endrer seg, hvordan nedbøren endrer seg. Og det som er vist her, det er endring per grads oppvarming. Så hvis vi får 3 graders oppvarming, så kan disse her ganges med 3. Og kan legge merke til at temperaturendringene over land er langt større enn over havet. Sånn at en 1 graders oppvarming globalt gir mer enn 1 grader over land, og enda mer om sommeren. Og ser dere på nedbørsbildet, så det er også veldig stor sikkerhet. Vi har observert det, og modellene forteller det. Det blir tørrere i disse tempererte, eller subtropene, tørrere i Middelhavslandet, tørrere i USA, tørrere i Australia, tørrere i Sør-Afrika. Cape Town har jo vært veldig mye i media i år. Tørrere i deler av Sør-Amerika. Og så får vi noen områder med mer nedbør, sånn som i tropene. Og så han, det er Battisti som intervjuet i rapporten her. De hadde en veldig, han og jeg fra en fra Stanford, hadde en veldig mye, en rapport, en artikkel som ga veldig mye medieoppmerksomhet for noen år siden. Og det de så på det var, hvordan har temperaturene våre frem til i dag, det her med blått, og det som er vist her, det er
Frankrike. Hvordan har temperaturene vært frem til i dag, alle somrene? Og hvordan blir det i et fremtidig klima? Dette her er ca. en 3 graders oppvarming. Hvordan vil det se ut på slutten av dette århundret? Og det dere ser er at den mest ekstreme sommeren som har vært i Frankrike, det var 2003. Det blir en sommer som faktisk blir relativt kjølig mot slutten av dette århundret. Og vi kan forvente enkelte somre som er 10 grader varmere. Så vi forflytter oss mot et ekstremt varmt klima. Andre områder, for eksempel Sahel, det er rett sør for Sahara, der får en at alle somrene blir varmere enn den varmeste sommeren som noensinne har vært observert. Og jeg er øyeblikk ferdig, Anne. Og det som de har kommet frem til, det er sånne kart over kloden. Og dette her er i 2050. Hvor stor sannsynlighet er det for at en hvilken som helst sommer i 2050 er varmere enn den varmeste sommeren som en noensinne har observert? Altså den ligger helt utenfor temperaturområdet som, og det klimaet som en har hatt der. Og det dere da ser er at det begynner å bli gule og røde områder. Det vil si, i gult det vil si at halvparten av alle somrene i 2050 vil være varmere enn den absolutt varmeste sommeren som har vært observert frem til nå. Og folk har sett på hva det vil ha å si for matproduksjonen. Og i 2050, i alle områder her som er fra hvitt til rødt, der forventer en negativ effekt på matproduksjonen ut fra klimaendringene. Og dere ser at skalaen er litt vanskelig å se skalaen, men veldig mange områder så har en 20-30% reduksjon i matproduksjon som følge av klimaendringene. Og Australia for eksempel er jo et område som blir veldig hardt rammet av klimaendringene. Men dere ser store deler av verden, spesielt ifra subtropene i sør og opp mot de tempererte områdene i nord, har en negativ effekt av klimaendringene. Det er noen isolerte områder, og det er oppe i fjellområdene i Afrika for eksempel, der kan det bli bedre betingelser hvis du ser på klima isolert sett. Og hvis en går fram mot 2100, og igjen det er studiet til han, Dave Battisti og Rosamund Naylor, så ser det virkelig ille ut. Nå har en altså at store deler av verden får et klima som er helt utenfor det som en har observert noensinne. Og det som er rødt her, det er at du har en altså 90, altså 9 av 10, selv en kald sommer mot slutten av dette århundret, er varmere enn den varmeste sommeren som noensinne er observert. Så det er på en måte de grimme fakta ifra klimaendringene. Det er at en får temperaturer som ligger langt utenfor det en har observert, og en får temperaturer som er langt høyere enn det som er de optimale temperaturene for de store, viktige kornsortene på jorden. Altså at det blir reduksjon i matproduksjonen som følger klima. Så er det jo veldig mange andre ting som virker inn her. Det er veldig mye forskning på genmodifisert kornsorter og så videre. Men foreløpig så ser det ikke ut som en klarer å holde tritt med klimaendringene når det gjelder matproduksjon. Og samtidig som klimaet endrer seg, så vet dere at befolkningen øker. Vi forventer ca. 9 millioner mennesker ute ved dette århundret. Nei, 9 milliarder beklager på jorda. Levestandarden ser ut til å øke, og det blir større og større press på mattilgangen, matressursene. Så fra et klimaperspektiv så ser ting relativt ille ut. Så jeg tror jeg slutter her. Ja, takk.